biggest fish in town. Pedikur. Ja, pedikur, manikur. Her kan du få sånn der at fisken spiser beina dine. Monica! Har du lyst til å få sånne mjuke, fine føtter? Nei. Putte beina oppi der. Tar du den? Hello. I come from Norway. Welcome. How much it costs to put my feet in there? We have 10 minutes for 7, we have 15 minutes for 8, and 20 minutes for 10, and the biggest fish in the whole island. This is a very gilly-gilly. Okay. Oh, jeg veldig kjelen. Det blir moro. Jeg sitter kjelen! Åh, fytter akkurat. Ta det andre beinet, og ikke alle på det ene beinet. Ikke der. You want to join over here? I shall try. Yeah, come on, why not? Oh, shit. Have a seat. Det er veldig, veldig deilig. Shit. Oh, pity. Det er deilig. Nei. Jo, nå begynner dette å bli deilig. Gjør det, ja. Nå kan jeg slappe av. Oh, det er deilig. Jeg lurer på om jeg har noen føtter igjen når jeg er ferdig. Bare rullestol i Greta, tror jeg. Åh, oh, det er reilig. Og nå kjeller ikke det verdt. Ikke opp på den tåa! Dette er pinning. Nå er det ikke deilig nå, å se den svære der. Ja. Nå er det skikkelig deilig. Jeg kjenner at jeg begynner på blodsirkulasjon i føttene. Sånn, da får du ikke mer mat. Han hang på helt opp. Ja, dette var deilig, altså. Hallo, hallo. Hallo. Nei, i dag har det vært en fin dag.